sammen! Så jeg har nettopp gjort en video hvor jeg viser dere mine Makeup Geek øyenskygger. Jeg kan linke den her. Og i dag så tenkte jeg å vise dere mine Inglot øyenskygger, eller mitt nøytrale Inglot palett. Jeg hadde numrene her før, men nå har jeg byttet litt rundt på ting, så de stemmer ikke. Så jeg kommer til å skrive numrene på de jeg prater om her nede, så kan dere se det. Mitt palett er egentlig veldig enkelt gjort. Du har denne raden som har matte, og denne raden som har skimmer. De som er her skimrette er sånn metallisk skimrette, for det er det jeg liker best. Så da tenker jeg bare å vise dem til dere, og jeg har også rangert dem fra lys til mørk nedover. Da begynner jeg med å vise den første raden her nede som har skimmer. Dere kan se de her. Dette er den første, en nydelig fersken tonet farge, som også er veldig fin å bruke som en highlight. Den er kjempefin og bare helt nydelig. Den neste her er 154, den husker jeg, for det er min favorittfarge, og den bruker jeg hele tiden. Det er en nydelig sånn gullfarge, absolutt en alle burde ha. Den neste her er en mer sølvfarget versjon av den skimmerfargen her. Den her er mye mer lysgull, mens den her er... Den er ikke en ordentlig sølv, som dere kan se her. Det er den midterste der. Så den er jo mer sølv på en måte i forhold til den, men den er ikke ordentlig sølv heller. Men det er en veldig fin farge. Den her er en nydelig metallisk lavendelilla taupefarge. Den er ganske vanskelig å forklare, men det er den som dere ser der. Den er så nydelig. Absolutt en alle burde ha. Og den siste nederst her er en veldig sånn sjokoladebrun skimmer med veldig undertoner av lilla, som jeg synes er kjempefin å ha både under på underkanten av øyet, ute i den ytre V. En nydelig farve. Dere kan se alle der. Skinnet i dem er fantastisk. De er så fine. Og den 154 er den jeg har på lokket mitt i dag. Og dere kan se hvor utrolig den bare virkelig syns. Nydelig farve. Så kan vi ta den neste raden, som er alle de matte. De to farvene her kommer ikke til å synes så veldig når jeg swatcher de, fordi de er såpass lyse. Men dere kan få se hvor fine de er, hvordan de er på huden og sånne ting. Da har vi de her. Dette er den lyseste, en som man kan bruke til å på en måte blende ut med. Jeg bruker den forhold til det, og så kan den også brukes som en matt, litt mer type highlight-farge. Den neste her er en super overgangsfarge. Den er ikke så mørk at den på en måte definerer for mye, men er på en måte... Perfekt farge for meg. Så hvis du er såpass lys som jeg er, så vil du absolutt sjekke den ut. Den neste er en veldig grålig farge som jeg bruker i globalen, hvis jeg ønsker en mer kald tone. Også veldig fin. En god del mørkere enn den her. Så kommer vi til de enda mørkere brune. Denne her er en veldig fin til å definere globalen, hvis man skal ha en veldig sånn cut crease for eksempel. Veldig fin. Og så den mørkeste her nede bruker jeg ofte som en liner på øyet. Det brukte jeg også i en look for kjempe lenge siden, hvor jeg brukte Inglot palettet mitt. Og den er bare en standard, matt, brun. Ikke noe spesielt varm, ikke noe spesielt kald. Det var da mitt nøytrale Inglot palett. Jeg liker det kjempe godt. Jeg bruker det veldig ofte. Det er nydelige farger, og mange av de har jeg brukt veldig mye, og det synes ikke engang. 50 kroner per skygge er absolutt verdt det etter min mening, og man kan bare ikke gå feil. Jeg har også et annet palett hvor det er 5 plasser bare, hvor jeg har mer farge og øyenskygger. Så ønsker dere å se de, så er det bare å si ifra. Da håper jeg dere likte denne videoen, og tusen takk for at du så på. Ha det!